Vi har snakket om hva åndelig dømmekraft hvor viktig, men likevel ignorert det, og sett på noe av det Bibelen sier om temaet. Men hvordan skjelner og bedømmer vi I praksis? Hva peiler vi etter? Hva skal vi være oppmerksom på? Hvor brenner det spesielt? Kanskje ikke minst I en tid og kultur som vår? Det det jeg skal prøve å si noe om I denne andre bolka. Jeg avslutta før pause med å sitere Efeserne 4,14, som sier «Så skal vi ikke lenger være umyndige småbarn. Ikke la oss kaste hit og dit ved hvert eneste vindpust av ny lære, så vi blir et bytte for menneskers falske spill og listige forførende knep». Og Paulus fortsetter så, «Men vi skal være tro mot sannheten I kjærlighet». Og I ett og alt vokse opp til ham som hodet, Kristus. Vi som barn, vi åndelig umoden, om vi ikke skjelner. Det det samme poenget som vi fant I Hebreerbrevet. Og vi blir lettpåvirkelige kasteballer, som trekkes både hit og dit. Og det som vil lede både tankegodset og påvirkninger fra personer av kjøtt og blod. Det som forfører både innholdet I det som læres, det ny lære, en kommer med noe nytt, sier Paulus. Noe annet enn det som overlevert. Noe annet enn det opprinnelige. Og dessuten hvordan menneskene som formidler det opptrer. Og også vi må ha begge deler på radaren. La meg først si noe om tankegodset, læreinnholdet. Åndelig dømmekraft har på et plan mye til felles med å vurdere om ideene som fremføres stemmer med Bibelen. Men det ligger likevel det noe likevel noe annet. Det ikke å vurdere kristen forkynnelse og undervisning med millimetermål for å se om en kan finne noe som kan være I konflikt med Bibelen eller den kristne læra. Fokuset ligger mer på helheten I det som formidles. Både totaliteten av selve tankegodset og sammenhengen mellom ord og framtreden hos den eller dem som formidler det. At noe lukter eller smaker dårlig, henger nesten alltid sammen med at forholdet mellom Gud og menneske forskjøvet sammenlignet med hvordan det framstilt I Bibelen. At vi ikke lar Gud være Gud, at menneskets behov for frelse på en eller annen måte underslås, eller kriteriene defineres annerledes. Og det setter liksom farge på alt, ikke bare på innholdet for forkynnelsen, men også på opptreden, holdninger, adferd og livsstil. Instinktet hos en kristen som opptatt av å skjelne, å spørre, det som skjer her, gir det Gud den makten og æren han fortjener? Eller det først og fremst mennesket som løftes opp og har regien? Og føre det som blir sagt og gjort her oss inn I evangeliets ekte frihet og glede? Eller binde mennesker? Helde mennesker ned? Enten ved å legge byrder på oss Gud ikke hadde tenkt vi skulle bære, eller ved at det bare lar oss forbli I status quo uten det Gud har å gi. En lovisk forkynnelse trykker mennesker ned, setter ikke fri. Hvis vi ikke kjenner det ekte og sanne,
så gjenkjenner vi heller ikke det falske. Så enkelt det. Det den som har studert en ekte seddel nøye og samtidig våken, som kan avsløre en proff forfalskning som I omløp. Forfalska sedler kan komme I mange utgaver, men den som vet kjennetegnene på den ekte seddelen, avslører det som fake, uansett hvilken form det kommer I. Noen går I den fella, at den blir veldig opptatt av å vite mest mulig om avvikene og forfalskningene som ute og går I menigheten I dag. Det akkurat som det har en slags appell. En har liksom behov for å finne ut av mest mulig. Men så setter den seg selv hele tiden I en motposisjon og blir på en måte besmittet av en negativ ånd. Det finnes egne sånn ministries, tjenester på internett, som dedikert til å avsløre vranglære og forfølelse og falske strømninger. Det finnes ganske mange av dem, særlig på engelsk, da. I Amerika, USA. Det kalles ofte heresy hunters, litt sånn populært. De står ofte I fare for å havne I denne fella. De har ofte med seg en underlig ånd. Jeg kan egentlig ikke få sagt det sterkt nok. Vårt primære kall som kristne, det å søke og elske sannheten. Søke og elske han som sannheten. Fordyp oss I sannheten. Elske og søke sannheten. Med en annen parallell fra kjøreopplæringen min. Jeg husker fra da jeg tok glattkjøringskurs, at sjåførlæreren sa til meg, når du mister veigrepet på glatta, og på vei ut I grøfta, se på veien. Se på veien, ikke på grøfta, for ser du på grøfta, så havner du der. Jeg visste at grøfta var der, og det var jo derfor jeg styrte unna, men fokuset måtte være rett. To spot a counterfeit, study the real thing. For å oppdage forfalsninga, studer det ekte. Og det også det eneste som bygger, fordyper og gjør trua robust. Vi må vite om det falske og være våken for det, men vi skal ikke grave I det. Og vi må ta utgangspunkt I sentrum I trua. Oppholde oss mye ofte I sentrum av trua vår. Det også en sånn greie I dag at vi ofte havner veldig mye I litt sånn perifere spørsmål og vi setter alt på samme nivå. Vi må orientere oss ut fra sentrum. Og ut fra sentrum kan vi bevege oss ut mot det mer perifere for at også de tingene skal forstå oss rett. Og hva mener jeg med sentrum? Jo, Bibelens budskap om hvem Gud forholdet mellom Gud og menneske definert ut fra hvem Gud hvem Kristus hva han har gjort for oss, hva frelsen og betyr, det må være det grunnleggende orienteringspunktet. Husk dere hva Paulus sa? I møte med alt det her som forfører, vi skal være tro mot sannheten I kjærlighet, og I ett og alt vokse opp til ham som hodet, Kristus. Den sanne og levende Jesus Kristus død for våre synder og oppstått igjen som troens kjerne og stjerne, og alt springer ut fra den realiteten. Som sola senter I et solsystem som alle planeter går kontrollert I bane rundt, det Herre som senteret for troen vår. Jeg tenker også det at så mange gjør knefall for spekulative konspirasjonsteorier I dag, Det sier noe om at vi har ikke senteret på plass. Det et problem at det så mye som flyter også når det gjelder hva som sentrum I menigheten I dag. Eller jeg kunne bruke et annet bilde. Troens økosystem
I akselererende endring I Vestens kirka. Og nettopp på grunn av manglende åndelig dømmekraft. Dette noe jeg veldig opptatt av, og har vært det ganske lenge. Uten å ta for hardt I, så tror jeg kan si om meg selv at jeg kjenner bredden av norsk kirke og kristenliv godt over gjennomsnittet. Jeg stort sett gjennom hele livet beveget meg ganske vitt og bredt I kirkelandskapet. Jeg var lærer på MF, Norges største teologiske utdanningsinstitusjon, I flere år. Jeg har vært involvert I lederskap I den karismatiske bevegelsen. Jeg har vært involvert I lederskap I retreatbevegelsen. Og jeg har sett utviklingen gjennom 5-10 år. Og det store bildet så langt jeg kan bedømme, at det skjer en omforming på tvers av kirkesamfunnsgrenser og fromhetstradisjoner som kan sammenlignes med et økosystem I alvorlig ulag. Akkurat som det får omfattende og katastrofale følger når isen på Svalbard smelter, og dyr og planter som har levd I dette unike landskapet gjennom århundre forsvinner og blir fortrengt av fremmede arter. Sånn det I det kirkelige mainstream, kommer langt, slik en I det kirkelige mainstream, kommer langt I å gjøre den kristne trua til noe annet enn den Og hjertet mitt blør når jeg sier det. Hva jeg tenker på? Jeg kunne ha sagt masse, men jeg kan bare gi noen stikkord. Vi utvikler en åndelighet, der Gud først og fremst den store bekrefteren. Forholdet mellom Gud og menneske, mellom Gud og verden, grunnleggende harmonisk. Gud befinner seg så å si alltid like I forlengelsen av våre umiddelbare lengsler og naturlige instinkter. Som mennesker så har vi mer eller mindre selvfølgelig rett til å komme inn I hans nærvær. Og Gud befinner seg først og fremst I mitt indre og I den andre og I mellomrommet mellom oss mennesker. Ikke over. Ikke som den hellige som vi må bøye oss for. Og I det erfarte gudsmøtet vi lærer det viktigste om Gud. Og Guds erfaringer viktig. Guds opplevelse troa en relasjon. Men problemet at hvis en tenker sånn at det erfarte gudsmøtet vi lærer det viktigste om Gud, og samtidig si at hva han har åpenbart om hvem han I Bibelen, det mer underordnet. Så vi på en farlig galei. Gud den store bekrefteren. Han opptatt av å hjelpe den enkelte av oss til å få maks ut av sine livsmuligheter og gjøre oss I stand til å gjøre denne verden til et bedre sted. Kristus døde ikke for å forsone noe I Gud, men bare for å demonstrere hans kjærlighet. Ord og forestillinger som synd og nåde, omvendelse, lydighet og helliggjørelse mer eller mindre fortrengt fra det religiøse vokabularet, eller blir omdefinert. Vi har blitt veldig opptatt av det åndelige, men vi forheller oss til den hellige ånd som en kraft som alltid tilgjengelig for å bringe oss til et høyere åndelig nivå og oppleve mer av Gud. At ånden først og fremst formidler, opptatt av å gjøre Jesus stor og formidle det Jesus gjorde på korset, at hans fremste oppgave å herliggjøre Jesus, at han legger Guds lov I mitt hjerte og føder Guds vilje, ikke min, I hjertet. Det hører vi sjeldnere og sjeldnere noe om. Og stort sett så vi opptatt av hva Gud kan gjøre for å gi oss, gjennom oss, her og nå, I dette livet. Evigheten og det som skjer etter døden en fjern horisont innhyllet I det usikre. I stedet for at det kristne håpet det store klimakset I historien og Guds folk på vei mot, så det på en måte nå mest en vag drøm. Og hvem våger å snakke om at det to utganger på dette livet? Vi har mistet forståelsen av at Gud hellig, at han som verdens skaper og dommer har rett på oss,
At vi står ansvarlige overfor han med vårt liv. Og at livets høyeste mål og mening å elske Gud. Og frykte han. Jeg har utviklet en kristendom som sier at det ok at jeg hovedpersonen i livet mitt, og at Gud statisten. Og det fake hvis du sammenligner med hvordan Bibelen fremstiller det. Og apropos det. Hvis en har Bibelen i ene hånda, og det som blir forkynt i den andre, så henger det en finn her, det som blir forkynt, sammen med det en finn her, omtrent akkurat så mye som det bekrefter tidsånda og det vi har definert som sannhet ellers i samfunnet. Det andre legger vi pent i skuffa. Jeg har en god venn som ble kristen i godt voksen alder. For få år siden så kom han til tro, nettopp ved å lese denne boka fra perm til perm. Så begynte han i en menighet, som går for å være relativt bibeltro. Men det som ble servert fra talestolen, både overrasket og frustrert denne vennen min. Og han ble bare mer og mer frustrert jo flere prekene han hørte. En forkynnelse preget av kristelige floskler, men som fortalte en fortelling om Gud og menneskelivet som han ikke kjente igjen fra det han hadde lest i Bibelen. Og han som var ny på veien oppdaget det med en gang, fordi han hadde lest så mye i denne boka, og var virkelig sulten på stoffet og forstå. Men mange av dem som har gått lenge i menigheten, har så blitt så vant til det, at de ikke reagerte i hele tatt. Mine sauer hører min røst, sier Jesus. Men mainstream-forkynnelsen i mange sammenhenger har drevet og blandet inn så mange andre stemmer at vi nærmest ikke er i stand til å kjenne Jesu autentiske hyrdestemme igjen. Mange steder. Vi leser Bibelen med filter og skylapper som blinder oss for de dype åndelige realitetene der. Bibelen snakker sant om livet. Sant om virkeligheten. Sant om det gode. Og sant om det onde. Da har vi blitt offer for det Paulus kaller en ny lære. Men fordi vi ikke har vært opptatt av dette med åndelig dømmekraft, så er vi ofte så innsausa i det at en tror at det er det ekte en forkynner. Det er mennesker som formidler det som er falskt. Det er spesielt krevende å snakke om. Men vi må det også. Paulus snakker om å bli bytte, et bytte for menneskers falske spill og listige forførende grep. Mange vil stegle bare av ordbruken. Men den som virkelig har erfart åndelig maktmisbruk, den som virkelig har erfart forførelse på kroppen, vet at dette kan være helt reelt. En forkynner kan ha veldig sterk utstråling og ha ordet i sin makt. Men oftere enn vi gjør, så bør vi stille spørsmålet, hva er det som sies egentlig? Når noe skurrer, så kan det ha sammenheng med at en bruker kristne gloser og velkjent terminologi, men legger noe annet i dem. En kan referere til Bibelen, men sette bibelordet i en helt ny og kreativ sammenheng. Ja, hvor kreativt det er, kan man kanskje spørre. Det kan høres ut som en liten tvist,
Men egentlig kan det være et hav av forskjell. La meg bare ta ett eksempel. En kjent internasjonal forkynner som får seg til å si følgende. Gud gir ikke sin ære til andre, men du ikke en annen. Gud gir ikke sin ære til andre, men du ikke en annen. I Jesaja 42 så heter det, står det jo at si Gud, jeg gir ikke min ære til andre. Men så det ære som kommer etter. Som utgjør hele forskjellen. Det kan høres ut som en liten tvist, og det kan jo høres egentlig, ja, nei, men kanskje, ja, vi jo forenet med Kristus, ånden bor i oss, vi ikke en annen. Og så underteksten egentlig å si, du guddommelig. Du må se på deg selv som guddommelig. Du. Salme 115 sier, ikke oss, Herre, ikke oss, Herre. Men du skal få ære. Dette en tvist som utgjør en hav av forskjell. Og særlig når du ser det i sammenheng med hva denne internasjonale forkynneren sier i andre sammenhenger. For det en logikk. Det en logikk som gjennomgående i hans forkynnelse. Og hvilken atmosfære omgir en kristen forkynner eller leder seg med? Hva vedkommende dypest sett motivert av, drevet av? Stiller vi det spørsmålet? Hvordan lukter og smaker forkynners opptreden? Kanskje vi helst her skulle snakke om ettersmaken, det som på en måte sitter igjen etterpå. Noen ganger kan det være påfallende ubehagelig. To spørsmål spesielt nyttige å stille. Det ene hvem fell lyset på her? Gud eller menneske? Hvem det først og fremst lyset faller på? Vi kommuniserer både med ord og framtreden. Og det sånn at en forkynnelse som i virkeligheten setter mennesket i sentrum, også føler siden vil avsløre seg gjennom hvordan et lederskap fremtrer. Hvilke holdninger som så sitt tyt ut i sprekkene og mellom linjene. Hvertfall for den som våken, så vil oppfatte. Tendensen til å bruke Guds navn til å bygge personlige imperier finnes i et utall varianter. Og fordi vi lever i en kultur som så narsisistisk, så det ikke så lett å avsløre for oss. Det noe med kulturen blinder oss for det, så å si. Altså hva vi vant med. Men sant åndelig lederskap, folkens, begynner når vi skjønner. Det handler ikke om oss. Det handler om han. Vi bare Jesu tjenere. Vi bare ordets tjenere. I samme grad som vi forkynnere. Og det som en kristen leder, eller forkynner mest av alt man passer meg for, det å stå i veien. Sånn at skygge for lyset som skal skinne på han. Det andre spørsmålet som jeg tenker at vi må bli flinkere til å flytte lenger frem i bevisstheten appellere det som skjer her til grådigheten. Jeg tenker vi skulle bli mye mer var for talemåter og prioriteringer i menigheten som henvender seg, mer eller mindre spissfindig, til ambisjonene våre, begjæret vårt, grådigheten vår. Igjen så snakker vi om noe vi lett overser, fordi kulturen ikke ser på grådighet som et problem. Men Bibelen snakker mye om det. En kristen leder skriver i reklamen for en bok han har skrevet. Føler du deg alltid som en tilskuer i Guds rike? Kanskje vet du at det egentlig noe du skal gjøre, men kan bare ikke sette fingeren på hva det er? I denne boka utforsker den bestselgende forfatteren XX
Bibelen og bruke kraftfulle fortellinger for å hjelpe deg til å tenke annerledes om kallet ditt, oppdage hvorfor det så viktig for Gud, og begynne å vandre i det i dag. Han sier også på hjemmesiden sin, du vil aldri bli virkelig tilfredsstilt. Nei, du vil aldri bli virkelig tilfreds i dette livet, uten at du tar det som unikt i deg og multipliserer det, sånn at det blir til nytte for andre. Jeg vil hjelpe deg med det. Utgangspunktet er ganske uskyldig, ikke det? Eller? Ikke bare er dette en manipulerende måte å spille på vår dårlige samvittighet og våre ambisjoner, for det er jo faktisk det en gjør, hvis vi virkelig ser etter. Det er også gjennomsyret av verdens logikk. Det er ikke Guds rikes logikk. Gud virkeliggjør sin kraft i svakhet. Det handler ikke om at vi skal realisere så veldig mye. Tenk også, vi skal være oppmerksom, når fokuset er veldig sterkt på det overnaturlige i seg selv, for eksempel i karismatiske sammenhenger. Det overnaturlige i seg selv. Det har på en måte en selvstendig fokus. Vi må inn i det overnaturlige. Ikke at tegn og under, bare på en måte underbygge evangeliet og sette mennesker fri, men altså, vi må søke det overnaturlige. Himmelreiser, visjoner, store visjoner, noen nye åndelige nivåer av profetisk innsikt. Appellerer veldig til vårt begjær. Det finnes også noe som heter et åndelig begjær. Eller når kristne ledere trekker opp oppmerksomheten mot seg selv og sin salvelse, eller pirre vår nysgjerrighet for å oppleve, etter å oppleve mer av det som på den andre siden. Eller det kan høre i mange miljøer som kanskje mest opptatt av vekkelse om dagen. Den store vekkelsen like om hjørnet sin. Og den vil være større og mer fantastisk enn vi noen gang har opplevd. Vi har aldri sett det før i historien. I tidligere vekkelser så handlet det om at enkeltmennesker ble omvendt og fikk et nytt liv. Men nå skal det komme et gudsnærvær som er så mektig, som er så sterkt at hele samfunnet skal påvirkes av det, og det skal skje over hele verden. Og så kommer det. Du vil jo ikke være åndelig lunken og bare tenke innenfor tradisjonelle rammer. Så du går glipp av det. Jeg har lest så mye det siste. Bøker, bloggartikler som på det sporet her. Folk som snakker om vekkelsen. Den store vekkelsen skal komme. For det første så finner jeg ikke bibelsk dekning for det. Jeg tror på vekkelse, men jeg tror ikke på en sånn vekkelse. Også for hva de sier, hva som skal komme. Men jeg spiller jo også på begjæret. Mange snakker om det nye Gud gjør i dag. At det noe mer vi må få fatt i som vi ikke har forstått. La meg si det sånn. Når evangeliet og de sentrale bibelske sannhetene først er forklart, så har den kristne forkynnelsen dypest sett ikke noe nytt å si. Enten snakker først og fremst om å ta vare på det som er overlevert. Vi gjør det igjen og igjen. Vi går djupere. Vi blir mer grunnfestet i det vi allerede vet. Vi fordyper oss i det Jesus har gjort i Kristusmysteriet og øver oss på å leve det ut i tro og lydig etterfølgelse. Og det blir vi aldri ferdig med. Og det er dyp og dyp å gå inn i. Jeg snakker altså ikke om mangel på åndelig nysgjerrighet eller på lengsel etter dypere liv med Gud, for det er bommen for all åndelig vekst. Men det nye handler altså bare om å se djupere og flere dimensjoner av det vi egentlig allerede vet. Den onde, Satan,
Han ikke kreativ når han lokker oss med det falske. Satan listig, han slu, men han ikke kreativ. Han spiller på frykt, han spiller på grådigheten og begjæret vårt, han spiller på hvordan gamle Adam eller Eva I oss skulle ønske det var, og han tilbyr snarveier. Hans bedrag appellerer alltid til noe I oss. Det noe I oss som vil tro bedraget. Når vi har gale motiver og ikke lever I omvendelse på et område, så gir vi spillerom for den ondes løgna. Jeg tenker noen ganger at I menigheten I dag så oppfører vi oss som den onde nærmest kommer med horn og klova eller som en rødmalt drage. Altså at hans bedrag lett å se. Om vi I hele tatt tror på den ondes realitet. Det også et av hans bedrag. Å få oss til å ikke tro at han eksisterer. Men Satan skaper seg om til en lysets engel, sier det nye testamentet. Skaper seg om til en lysets engel. At hans løgner så lett får feste, skyldes at han en parasitt. En som snylter på sannheten. Han kommer lengst med å bake løgner inn I det sanne og klistre seg til det ekte. Og det også hans fremste taktikk. Og det derfor også det så enormt viktig at troens folk lærer å skjelne. Irenaeus, en kirkefader som konfronterte I vranglære som het gnostisismen I det andre århundret, han sier et sted, «Gal kristendom blir aldri framsatt I sin nakne forvrengning. Hvis det var tilfelle, ville den straks bli gjennomskuet når den ble avslørt. Men den listig kledd opp, I en lekker kjole slik at den ved sin ytre form får det til å se ut for den uerfarne som mer sant enn sannheten selv. Det nettopp det. Problemet med imitasjonene og forfalsningene kan like mye være det som ikke sies som det som blir sagt. En havne I ensidighet. Gud den store bekrefteren. Ja, Gud ønsker å bekrefte oss, eller han elsker oss. Det egentlig alt for svagt. Men han jo, hvis vi bare løfter fram Gud som bekrefteren, så det jo noe helt vesentlig som går tapt I Guds bilde. Hans hellighet, hans opphøythet, det at han helt annerledes enn oss som mennesker. Og det jo det som blir konsekvensen av denne bekreftelsesteologien. Gud blir bare litt, han blir på en slags forstørret versjon av det menneskelige. Hvis han Gud, så han totalt annerledes enn oss. Han helt annerledes enn oss. Vi hans skapninger. Han relaterer til oss. Og han, men det vesens forskjell. Som himmelen høy over jorda, hans tanker over våres. Og ikke minst så trekker det nettopp da fra det som kontroversielt eller ubehagelig I troa. En som heter Pascal, en kristen filosof som levde på 1600-tallet, sier det sånn, villfarelsen farligst, fordi de som regel har fått fatt I noe som I og for seg riktig. Det gale at de utelukker noe annet som også sant, og det ofte det ubehagelige, det som koster oss noe. En av den ondes mest effektive strategier å kamuflere seg I tidsånda. Det vi tilbøyelige til å ta helt for gitt, fordi det akkurat nå common sense. Det common sense I 2021. Om det hadde gått an å hente kristne som levde for 1 til 2 generasjoner siden med en tidsmaskin inn I våres tid, så tror jeg det hadde løpt profeter som hadde avvart oss rundt overalt. De hadde avkledd overfladiskheten, de hadde avkledd den ensidigheten som vi dyrker I menigheten på flekken. Men grunnen til at vi der vi
er at forandringene er kommet gradvis, litt etter litt, akkurat som frosken I det kalde vannet som gradvis varmes opp. Så vi, så blir vi gradvis kokt. Innpakninga er tidsånda, men innholdet sjelden originalt. Det høyst sjeldent originalt. Satan ikke kreativ. I Judas brev I det nye testamentet så det snakk om noen I menigheten, noen som kaller seg kristne, som ikke har forstått hva det betyr at Jesus Herre, og som misbruker Guds nåde til å leve et utsvevende liv. Det formuleringen som brukt der. Lyder det kjent? Det noe vi kan kjenne oss igjen I dag? Oh, yes. Eller at menneskelig visdom, rent menneskelig visdom, som omgjør evangeliet til et avansert livsstilssystem der vi priser Gud gjennom fromme øvelser og religiøs metodikk. Kolossebrevet adresserer nettopp noe sånt. Folk som gir seg til Jeg blir veldig opptatt av mat, spiseregler, gir seg til engledyrkelse, står det, og visjoner. Fromme øvelser, religiøs metodikk. Jeg tenker I vår tid, hvor lett vi gjør om hvor lett dette med metoder, verktøy og strategier overtar. At vi på en måte på det instrumentelle sporet, der vi på en måte vi fokuserer på metoder, verktøy og strategier. Det blir en slags sånn religiøs metodikk som skal føre oss dit Gud vil ha oss. Vi drar på den nådegavekurset der, personlighetsutviklingsseminaret der, Vi leser boka til den kristne lederen som har oppnådd så stor suksess. Vi følger hans metode, vi følger hennes oppskrift. Jeg tenker I stor grad det avledningen fra det enkle evangeliet, fra den enkle lydigheten. Det faktisk det kristent liv koker ned til. Og at vi hjelper hverandre til det. Jeg får lyst til å sitere Paulus, som snakker om at tankene føres på avveia, bort fra den oppriktige og rene hengivenheten til Kristus. Jeg sier ikke at den ikke kan lære noe av metoder og verktøy. Det kan være, men det noe med, vi I en logikk her, som jeg tenker ofte fører oss. Altså, vi kaster bort tiden vår, basically. Jeg skal gå mot en avslutning. En amerikaner som har skrevet mye om usunn åndelighet og behov for åndelig dømmekraft, Andrew Strom, trekker fram 5 egenskaper som spesielt viktige for å bli en kristen som skjelner. Og dem har jeg lyst til å gi dere. For det første, vit at du kjenner den hellige Gud. Jeg tror ikke jeg trenger å utdype det noe mer på bakgrunn av det jeg har sagt. Vit at du kjenner den hellige Gud det første. Det andre kjenn din Bibel. Gjør deg ordentlig kjent med Guds ord og helheten I det. De store sammenhengene, linja I frelsehistorien, Guds store generalplan. Og les det ut fra sentrum I troa. Vit hva som sentrum I troa. Kristus, som skriftens kjerne og stjerne, som Luther snakket om. Den sanne Kristus, som vi også lærer bli kjent med ved å lese Bibelen. Det tredje være et sannhetselskende menneske. Være et sannhetselskende menneske. Elsk sannheten. Elsk Gud og hans sannhet. Det en veldig alvorlig tekst. I 2. Tessalonikerbrev.
der det står om forfølelsen I siste tida. De som blir forført de som ikke hadde kjærlighet til sannheten. Vær et sannhetselskende menneske. Den oppriktige vil Gud også vise seg for å åpenbare sin sannhet for. Gud hører den oppriktiges bønn. Det fjerde ha et rent hjerte preget av ydmykhet. Som jeg sa, det alltid noe I oss som vil tro Satans løgn og forfølelsens løgner og bedrag. Ha et rent hjerte som preget av ydmykhet. Og vit at et rent og ydmykt hjerte vil også avsløre løgna. Og det femte lytt til åndens indre stemme. Lytt til åndens indre stemme. Vi skal også ta uroen vår på alvor. Vi skal ta de her alt for mange kristne undertrykker uro og en indre stemme I møte med ting I menigheten. Jeg tenker ofte så det faktisk åndens stemme. Jeg tenker de her fem punktene gode råd, gode pelemerker. Og rekkefølgen ikke tilfeldig. Man setter kjenn den hellige Gud og kjenn Bibel som nummer 1 og 2. Og lytt til åndens indre stemme til slutt. Vi må sette kjenn den hellige Gud og kjenn din Bibel som nummer 1 og 2 også fordi at det nettopp mangelen på Guds frykt og forankring I Bibelen, ikke minst I den samlede bibelske virkelighetsforståelsen, som gjør at troens økosystem under rask omforming I dag. Helt til slutt. Å ha en sjelden livsholdning. Og utøve åndelig dømmekraft koste om vi villige til å ta konsekvensene av det vi ser. Jeg har sagt det før, og jeg gjentar det. Det kan gjøre oss upopulære, til og med blant mennesker som betyr mye for oss. Jesus sier at å følge ham også betyr at vi må ta opp korset, og jeg tenker faktisk I dag det et område der ekte etterfølgelse fort vil bety at vi må bære et kors. En som heter Lindsay Davis, som selv opplevde å bli kastet ut av en bibelskole fordi hun konfronterte franglæra der, spissformulerer det. Preaching the true gospel in the church today will bring about more warfare than if you preach the true gospel in the world today. Og nå sier meg at hun har rett. Hun har helt rett. Vi skal være tro mot sannheten, men vi skal være det I kjærlighet, sier Paulus. En kristen som sjelden en som vet om avgrunnen I sitt eget hjerte, og som derfor ydmyk. Men sann ydmykhet, folkens, det å frykte og elske Gud framfor alt. Åndelig dømmekraft må alltid være motivert av kjærlighet. Til Gud, til hans sannhet, og til mennesker. Herre, vi ber om at du skal gi oss innsikt og visdom og kraft og mot til å være et folk som utviser åndelig dømmekraft, som lærer å skjelne
og som tar konsekvensen av det du viser oss. Herre, du ser hvor krevende dette i vår tid. Men Herre, vi takker deg for at du selv vil stadfeste sannheten. Stadfeste ditt ords sannhet, evangeliets sannhet, når vi står opp for den i denne tida. Vi priser og lover og ære ditt navn.